Det er jo veldig gøy å få inn store forsendelser. Denne her er litt spesiell, for det er en samling kjøpt av en kompis som ja, hadde lyst til å prioritere litt annerledes. Og når jeg har kjøpt av en kompis, så har jeg jo naturligvis betalt litt mer enn det jeg kanskje burde gjort. Når jeg kjøper inn vare til butikken, så er jeg jo nødt til å ha en slags margin på det. Så her har jeg betalt en god del mer enn det jeg vanligvis ville gjort for vare inn til butikken. Men så har jeg fått noen virkelig killer gjenstander også da. Så det her er sånne ting som ikke dukker opp så alt for ofte i Norge, og sånn som er veldig gøy å ha i butikken. Og som en forlengelse av det, gøy å ha i min egen samling. For la oss være ærlige om det. Alt som står her i butikken, frem til det tidspunktet jeg selger det, så anser jeg det for å være en del av mine ting. Og hvis det plutselig ble krise, og jeg var nødt til å stenge romskip, så er butikken fylt av ting som jeg ville vært komfortabel med å ha i min egen samling. Og det er jo sånn jeg tenker når jeg kjøper inn varer også. Jeg kjøper jo stort sett inn varer som jeg selv vil likte å ha i samlingen. Det som er oppe i denne esken passer definitivt inn i denne kategorien. Veldig godt pakket inn, det er alltid gøy. Altså, her er det altså mye bra. Dette er kjempegøy. Det er jo en sånn gjenstand jeg nesten bør være litt forsiktig med når man pakker opp. Men fytt i grisen for et fint eksemplar. Åh! Newsvan. Fine stickers. Akkurat passe nok stickerwear til at du ser at de er originale. Fine blåfarge, ingen tegn til misfarging som en gjerne ser på disse. Dette er jo en gjenstand jeg har hatt i butikken før. Jeg synes det er en som er verdt å ha permanent i butikken. Og dette her er jo i tillegg et veldig fint eksemplar. Litt som med Newsvan, så er disse her utsatt for misfarging. Og her er det nesten ingen... Det er litt fargeforskjeller her, men jeg har stort sett bare sett de verre enn dette. Jeg synes at April O'Neil har vært en fine figur helt siden barndommen. Den er jo pre-post, altså ferdig posert, og jeg skulle vel kanskje ønske at han hadde en litt mer nøytral positur. Det samme kan du jo si om alt ifra Shredder og Foot Soldier til de faktiske fire Turtles-figurerne. Ja, det er en vakker figur, Half-Court. En figur jeg har hatt lyst på lenge i min egen samling. Nummer 34, jeg ser jo at her er jo Slam Dunkin Don, han er nummer 23. Velkjent nummer for basketballentusiaster og for så vidt alle. Det var jo nummeret til Michael Jordan, og
etter hvert så var det vel også nummeret til LeBron James når han var på både på Cavaliers og var han 23 nå de siste årene på Lakers? Litt usikker, men halfcourt her nummer 34. Og i og med at han her kaller seg selv for halfcourt, så rekner vi jo med at han her skyter fra avstand. Og 34 var jo nummeret til Ray Allen, blant annet. Ray Allen var jo en av de absolutt beste three-point-shooterne gjennom tiende. Og... men siden han er en giraff, så må vi jo rekne med at han klarer å dunke også. Nummer 34 var vel også nummeret til... var det nummeret til Shaq når han var på Lakers? Var også Charles Barkley, var han også nummer 34? Dere som følger NBA og kjenner igjen nummer 34, kan jo kommentere hvilken av din, hvilken var din favorittspiller som hadde drakt nummer 34 i NBA. Den her vil ikke være til salgs i romskip, den her skal inn i hyllene mine hjemme. Og han har en liten kompis med. Ruff the Ref, altså en dommer som... som blåser jeg litt litt og fløyter. Vi kan ta og... det er noen særdeles morsomme detaljer i Turtles-figurerne, og ikke minst på disse små dyrene som vi følte med. Så jeg har jo en half-court i innpakning også. Vital Nectistics Pump Pistol, Backboard Shield, Tire Pump Pistol. Ok, så han stemmer, han skal blåse opp basketballen sin. The home team advantage goes to half court. The jump shot jammin' giraffe. Da er han, ja, jump shot. Da står han på avstand. Og, men det står også at han er god å dribble. Slam dunk, that's 2 points for the green team. It's always game of sudden death when the shredhead tries to take on half court. Han har en extendo neck, har han det i lektøy? Ja, det har han faktisk! Det visste jeg ikke. Åh, kjempegøy! Vakkert. Det er nesten som en blir litt rørt når en får kule actionfigurer i nevene. Og ikke minst når en oppdager nye funksjoner som du ikke var klar over. Så det her var, innertier. Three-pointer. And one. Men vi holdt jo på med newsfan, det stemmer. Jeg ser at pluggene er litt annerledes. De er jo... det er masse ekstra tilbehør. Ble newsvan solgt i Norge? Jammen ikke sikker. Kan ikke huske å sitte den i norske butikker. Det er jo noe kanskje dere som ser på rett. Shopper du newsvan i Norge? Eller måtte du til typisk Danmark for å få tag i denne godbiten? Det jeg vet om newsvan er jo at du nesten kan customise den akkurat så du selv vil. Alle disse her delene passer rundt omkring. Så du kan ha hornet fremme, du kan ha kanonene litt plassert rundt omkring. Ja, jeg tror kanskje det var det. Der har dere newsvan og April og Neil. Som vanlig så er det noen skikkelig kule detaljer med klistermerkene. Jeg synes jo at klistermerkene på en del av kjøretøyet er der det virkelig skinner. Altså det samme gjelder Technodrome, det er klistermerket nesten overalt. Og vi har jo sett på de mini-turtlesetter som jeg har hatt her i butikken. Kjempegøy.
Og inni her så det jo plenty av stickers. Her kan Apple stå og taste. Ja, det her jo virkelig gøy. Jeg vet ikke hvor interessant dette her men mange liker jo å bytte litt rundt på ting, og de tingene som hører til vanlig partywagon, de kan på en måte få de til å passe inni, men de sitter nesten ikke. Så det der feil dimensjoner på de pluggene, og likedan så passer ikke Newsvan sine speil og utstyr i det hele tatt i partywagon. Så det jo noe å tenke på. Det rett og slett en litt annen skulpt på Newsvan. Kjempegøy å ha sånn ting i butikken min. Jeg kommer sikkert til å lage en video til på denne her etter hvert. Jeg synes den var såpass fin. Og det samme gjelder jo til en viss grad en Technodromen. Veldig kule ting å ha i butikken, veldig gøy å ha såpass uvanlige gjenstander. Altså, Technodromen jo ikke sjelden, men den sjelden å finne så fin. Det kanskje det som en nøkkelord, og det samme gjelder Newsvan her, når dukker den opp med så fine klistermerker som dette her. Det ikke ofte. Kjempegøy.